på toppen her så, så jeg liksom det var en japaner og fire russere jeg omringet da, så jeg... Man vil jo liksom slå disse russerne da, men de var sterke i den siste bakken, så det ble et par meter for mye. Og så ja, ble det litt på slutten, altså. De gikk fort. Når man klarer å være med, liksom det går 20 kilometer, 21 kilometer, så får man selvtillit, og det er kult. Og jeg vet at disse russerne som går her, de gjør det bra i verdenscup også. Det er morsomt å få sjansen mot dem.